er inne, og vi har kåret den siste Norgesmesteren i årets Norgesmesterskap her i Bratislava, og det var deg, Thomas. Ja, det ble det. Gratulerer så sinnssykt masse, og ta meg med litt på reisen din når du satt inne på det finalebordet her i årets turboevent. Nei, det var ganske langdrøyt i starten. Folk røyker ikke ut. Folk fortsatte å doble, så da ble vi veldig short etter hvert, så da ble det litt all in som ble avgjørende der. Hadde du kortet på din side, eller var det vanskelig spots, eller fortell litt mer om det? Nei, i starten så hadde jeg vel egentlig ingen spots som var spesielt vanskelig. Det var spilt seg litt selv, og så når vi ble fireveis, så var det da det ble litt mer vanskelig egentlig. Har feltet vært tøft? Ja, det vil jeg si. De vet å sette press, mange av disse, så det er vanskelig. Ja. Det har jo vært 461 entries i det her eventet her, og det er jo ganske sånn, det er jo turbo, ja, men, og da blir det jo ekstra topptungt. Men du klarte deg gjennom alle sammen, du? Ja, i år var det min tur, så det var gøy. Absolutt. Hva skal du gjøre i kveld? Nei, jeg tror det blir en middag hvis det åpent oppe, så blir vel det, tenker jeg. Ingen veiring? Jo, jeg håper det. Sats på det. Absolutt, det må du absolutt gjøre, og gratulerer så sinnssykt masse. Takk skal du ha. Og nyte. Det skal jeg gjøre. Takk.